hos meg. Men jeg visste aldri hvordan det blei. For du vet jeg alltid vil være hos deg. Farmor, hvorfor måtte du ta denne veien? Du vet jeg elsket deg så veldig høyt, og du tok din egen vei. Jeg er ikke så glad, jeg er mer trist enn glad. Jeg er både blanda, sur og glad, men mest av alt blir jo det til slutt en tristhet. Og når jeg fikk vite at du var så forferdelig syk, hadde jeg jo vært hos deg mye mere enn å bare la deg lide. Jeg vil jo at du skal ha det bra, men når du tok og ødela alt for meg, ble jeg trist, ja trist. Men det var jo det du ville. Du ville jo ikke være her mere. Du var jo så syk at du ikke brydde deg om barna eller barnebarna dine. Men du vet at vi elsket deg, og du ville jo at vi skulle oppnå drømmene våre. Men hvordan kan vi få gjort det hvis vi ikke har noen som vet hvordan man har det? Du var den eneste for meg som var der og hørte på mine problemer. Du vet jeg elsket deg, og du vet jeg fortsatt gjør det. Så please tilgi meg for at jeg ikke var der når du trengte meg. Det er fortsatt tomt her inni mitt hjerte. Men jeg vet jo at du fortsatt er hos meg. Please, ikke dra fra meg. Jeg gjør hva som helst for deg, min kjære.